Vi er på Viken, og dere har hørt hva som er temaet for denne helgen. Nå er det jo sånn at de som skal holde seg våkne, de bruker ulike metoder for å holde seg våkne. Noen av dere som er her kunne gjerne bare drukke litt ekstra mye kaffe i kveld, så hadde dere låget våkne hele natta. Andre kunne fått en vanskelig gåte eller noen grublerier, og så hadde det blitt liggende våken. Det er veldig forskjellige ting som gjør at vi holder oss våkne. Og i Guds rike så tror jeg Gud bruker mange måter på å holde sitt folk våkne, og det skal jeg si litt om. Og jeg er helt sikker på at jeg kommer helt sikkert ikke til å lodde hele dybdene i hvordan Gud arbeider og hva han bruker, men jeg deler noe av det som jeg har arbeidet med nå i forkant. Så jeg gleder meg til å dele litt av det som jeg har hatt i tankene mine, og det har jeg hatt med meg en god stund. Viken, den har vi planlagt vi begynte tidlig i høst en gang. Jeg kan ikke huske akkurat hva tid vi setter fast tema, men siden år så har i hvert fall det låget fast, hva som skulle være tema. Og i midlertid, for dere som ikke helt er klare over det, så har jeg vært utenlands en god stund. Vært i Israel i mest enn 3 måneder. Og akkurat nå i kveld så er det jo fredag, så på denne tid og de 3 månedene vi var der nede, så var det sabbatsmåltid. Hver fredag var det sabbatsmåltid, da sa vi shabbat shalom til hverandre, så lenge og spiste rundt bord nede i Israel, og hadde sabbat. Da senket freden seg over landet der nede, veldig lite biltrafikk, de fleste butikkene stengte, og det gjorde de helst i 2-3 tider på ettermiddagen, og så måtte folk komme seg hjem før solen gikk ned. Og en nordmann som var på besøk oppe i Jerusalem for en stund siden, han fortalte det at han hadde opplevd at når han var på gata i Jerusalem en fredags ettermiddag, i det solen gikk ned og var ute og gikk, så kom der plutselig en jøde springende ut av et hus og sprang rett bort til han og sa, «Er du jøde?» «Nei», sa han, «jeg er ikke det». «Nei, da må du hjelpe meg! Jeg glemte å ta steiger ut av steigogen, og jeg kan ikke åpne den og skru av nå. Du må komme og hjelpe meg! Jeg glemte meg ut, klokka gikk ifra meg!» Og så sprang han opp og hjelpte han. Så mange av jødene er veldig, veldig nøye med disse tingene, og fylle lover og bud så rabbiene og synagogeforstanderne gjør de. Jesus han kom til sitt folk med nåde og prøvde å vise dem at selv om dere prøver å fylle regler og prøver å la det være en god vei til å tjene og vise respekt for Gud, så finnes det en vei. Fullstappet, fullspekket med nåde og tilgivelse. Og det var veien Jesus prøvde å lære dette folket. Så, siden det er fredag, og vi skal ha dette temaet, så tenker jeg at jeg har lyst til å dele noe ekstra fint med dere. Fredagen er jo for mange av oss også i Norge en ekstra flott kveld. Freden og roen senker seg litt så mange av oss. Det har vi en av våre vandet med mange av en hver i Norge også. Og så er det en flott dag sammen i heim og familie, og vi spiser taco og har en flott fredag og kanskje ser på gullrekka. Og i dag har jeg lyst til å gi dere en liten gullrekka. En nydelig rekke av noe som jeg har gledet meg over mange ganger. Så da skal vi aller først be før vi leser fra 1. Peters brev. Vi skal lese litt både fra det første og det andre Peters brevet. Så først av alt så ber vi sammen. Himmelske Far, du er sammen med oss nå. Takk at du kom med nåde, sannhet og fred til vår verden, Jesus. Og nå ber vi om at du må la oss få møte din nåde og din fred og din sannhet. La det være ditt de vekker klokka. La din nåde være det som vekker oss opp, og så får oss til å leve våkne, holde oss våkne i din nærhet. Takk, Jesus, for at du er i lag med oss i kveld, og nå ber jeg at du taler til oss, åpner ditt ord for oss, og lar oss få øse og hente med oss det som kan være til rikdom, til hjelp for oss. Himmelske Far, velsigne denne stunden for oss.
Amen. Aller først så tenkte jeg at vi skulle lese litt, så jeg sier fra 1. Peters brev 1 og vers 13. For der skriver altså Peter til de kristne i... Han adresserer det ikke til en spesiell plass, men han adresserer det til alle kristne venner han har. Og så ba de jo om disse her som skrev i det Nye Testamentet. Spre det. Send det videre. Det er akkurat som vi gjør i dag på Facebook. Del. Vær snill og del dette her. Det sier jo folk når de skal selge hus eller bilen sin. Del, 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 spør de oss som er venner med dem. Del, del, del. Og så har dette, så Peter skrev, blitt delt, heldigvis. Det var godt av noen som trykte på del-knappen og delte dette brevet. Kopierte det, sendte det videre, ikke bare holdt det for seg selv. Derfor har det nådd oss også. Og så står det i dette verset i 1. Peters brev 1, vers 13. Spenn derfor beltet om livet. Vær våkne, beredt i tanke og sinn. Sett håpet fullt og fast til den nåden dere skal få når Jesus Kristus åpenbarer seg. Sett håpet fullt og fast til den nåden. Fullt og fast til nåden. Og det har jeg lyst til å dele litt med dere. Nåden, og så har jeg sett et lite tema eller overskrift over det jeg skal dele med dere i kveld. Og overskriften lyder som følger. Nåde den som sover. Nåde den som sover. Og det er litt sånn litt spesielt formulert. Nåde den som sover. For Jesus har og vil gi nåde til mennesker så lett faller i søvn, så lett sløvner hen, så sliter med å respondere rett og i egen kraft klarer å holde seg våken. For det er ikke lett. Jeg er en av de som har forferdelig lett for å sovne. Jeg har sovnet med rattet. Og for Guds nåde har det gått bra til i dag. Jeg tror jeg skal få det travelt med å takke Guds engler når jeg kommer hjem til himmelen, og jeg får litt innsikt i hvor ofte de egentlig hjelper meg. Det er litt nifst altså, men jeg har et vanvittig sovehjerte, sovner alt for lett, og det er ikke mange dagene siden jeg har disse rillene i veikanten redder meg fra en liten katastrofe. Men det gikk bra. Nåde den som søver. For i Guds rike og i Bibelen så er oppfordringen gitt ganske ofte. Hold dere våkne. Hold dere våkne. Og det handler jo selvfølgelig ikke om søvn på den måten så Gud unner oss hver eneste en. Og har velsignet oss med og prøver å gi oss nye kraft og fred og hvile til å få oss hvert eneste døgn. For det er ikke sånn på denne viken, selv om det er sånn på tennleirene, at av og til er det mulighet til å døgne. Vi håper ikke at noen prøver seg på det denne helgen, for da får vi bry med dere om å sende dere hjem. Da ringer vi til konene deres, eller mødrene deres, og sier nå må du hente han. Nå har han døgnet. Nå er det bare tull med han. Vi håper dere får sove godt. Mange av rommene på Ognatun har ganske nye madrasser. Sånn at vi tror dere skal få sove godt. Og få hvile og hente den styrke og kraft som en god natts søvn kan gi. Men samtidig så håper vi at denne helgen kan være til hjelp, sånn at vi kan være vågne kristne. At vi kan være observante, vågne, ha øynene med oss, ørene med oss og fylle med. Og så har jeg akkurat i kveld, som jeg sier, så har jeg veldig lyst til å fokusere ekstra på dette begrepet, det der står nåde. Sett håpet fullt og fast til den nåde dere skal få. Så har han nettopp sagt, hold dere våkne. Og hvis du skal være vågen, så tror jeg at Guds nåde er et av hovedmidlene Gud bruker for å hjelpe oss til å holde oss våkne. Og det er da jeg tenker at vi skal gå til det andre kapittelet i... andre brevet til Peter, og det første kapittelet der, og lese ganske mye fra kapittel 1. For det er jo litt festlig dette her. Før Bibelen
ble skreven, nei, mens Bibelen var skreven, så var det jo ingen som så det å sette disse små talene og nummererte. Men i begge disse brevene så finner vi en henstilling i det 13. verset i det første kapittelet om å holde, om å være våkne. Så hvis dere ser i det 13. kapittelet i 2. Peter 1, så står der: «Jeg mener det er riktig å holde dere våkne ved å minne dere om dette.» Så det begrepet og oppmuntringen om å holde seg våken kommer i vers 13 i begge disse første kapitlene i brevet til Peter. Så han har dette som noe av det første han minner de på i begge disse brevene. Men nå vil jeg vi skal starte i vers 1 i 2. Peter 1, og så hører dere hvordan Peter begynner dette brevet. Hør nå. «Simon Peter, Jesu Kristi tjener og apostel, hilser dem som har fått den samme dyrebare tro som vi gjennom rettferdigheten fra vår Gud og frelser Jesus Kristus. Nåde og fred være med dere i stadig rikere mål ved at dere kjenner Gud og Jesus, vår Herre.» Og dette vil jeg stoppe litt med, for jeg synes dette er veldig interessant. For egentlig så tenker jeg, er det noen som aldri burde slått seg for brystet og sagt at jeg har en dyrebare tro, så var det vel egentlig Peter. Han så svikta så det sång i veggene. Og når jeg nå var i Israel, så fikk jeg være med på noe jeg aldri hadde hørt om før. Jeg har hørt om mange turer, lest mange program om hvor folk reiser når de er i Israel. Og da fikk jeg være med til en plass som er gravt ut midt inne i gamlebyen, eller ikke midt i gamlebyen, men inne i gamlebyen, så har de gravt fram en plass under et annet bygg, mesten sånn så de graver nye parkeringshus under bakken. Vi gikk ned noen trapper, og så kom inn i et rom. Vi så taket på det store bygget som var opp før oss, søyler som sto, og ned gjennom disse trappene som vi gikk ned gjennom under dette bygget, så hadde israelske arkeologer gravt fram et område, så de var ganske sikre på hva presten, ypperste presten Kaifas, sin gård. De hadde funnet ting som de gjorde at de var veldig sikre på dette. De hadde lagt en modell av hvordan de trodde dette så ut. De hadde funnet en plass, en steinlagte plass, så de mente dette må være gårdsplassen i presten Kaifas sitt hus. Og så, når vi kom inn på den plassen og hadde med oss en guide som viste oss rundt, så sier hun til oss: «Se ned her nå. Se midt på plassen.» Det var ikke en veldig stor plass. Jeg kan tenke meg det var en kanskje par og 20 kvadrat. Ikke helt kvadratiske plass, men litt rektangulære, og så vi midt på plassen. Der var steinene ekstra skadet. Rundt ellers på plassen så var de ganske fine, de som lå der. Og så sier hun: «Her tror de at det har vært et bål.» Og vi som har lest det Nye Testamentet tror at det var her Peter sto og varmet seg. For det kan bli veldig kaldt i Jerusalem. Jeg har frøs i Jerusalem nå i desember. Det var iskaldt noen dager. Jeg gikk med hua og hadde ulljumper og kledde meg godt inn. Det var kaldt i Jerusalem. Og Peter måtte varme seg med bålet. Det var høydramatisk. Og Peter begynte å bli så redd for livet sitt. De hadde tatt Jesus til fange. Og når noen begynte å gjenkjenne han og mistenke han for å være en av Jesu venner, så løy han. Så det sång i veggene på den lille gårdsplassen. Og til slutt så endte han opp med å banne etter at flere hadde gjenkjent han. Og så tenker jeg, hvorfor står den mannen frem og sier: «Jeg har en dyrebare tro»? Han som var så feig at han svikta, at han banna og at han feiga ut. Kan han si at han har en dyrebare tro? Går det an? Ja, han gjør det. Og det ser ut som Gud ga han lov til å skrive det i Bibelen. Og så skriver han altså: «Han helse til deg som har fått den samme dyrebare tro
som vi har fått, skriver Peter. Og det synes jeg er veldig interessant. For jeg tror Peter har lært den samme lekse som vi trenger å lære hele veien. At på grunn av Guds nåde, på grunn av Guds tilførsel av all den hjelp, all den styrke og kraft vi trenger for å være et Guds barn, for å være i Guds nåderike system, være en mottaker av hans Guds nåde, så skaper han ved sin egen nåde tro i våre liv. Og hvis vi leser Hebreerbrevet, så ser vi at, vi vet jo ikke om det er Paulus som skrev akkurat Hebreerbrevet, men forfatteren av Hebreerbrevet får avslørt noe som han deler med hebreerne, og så skriver han i Hebreerbrevet, så skriver han om han som han kaller for trua, sin opphavsmann og fullender. Og det er jo Jesus selv. For tru er en gave. Det sier Peter, og det røper Paulus til efeserene. Tru er en gave. Det er noe vi får. Det er noe Gud legger i hendene på alle som kommer, enten med en heimesnikret tru, enten de kommer i tru til Gud, eller de kommer med sin tvil. Alle som kommer, de legger Gud en tru i hjertet på. Og denne tru, den er lagt av han som kalles tru og sin opphavsmann og fullender. Det betyr altså at det er Jesus selv som har copyright. Det er Jesus selv som er oppfinner. Det er Jesus selv som har patent på tru. Det er han som har serviceavtale på tru. Han står bak alt. Han er den eneste som kan dette. Derfor så er det noen av oss som av og til synes at tviler tar alldeles kvelertak på oss. Men vi blir værende ikke Jesus likevel. For det er en som driver service på vår tru, uten at vi helt forstår det. Det er sånn som kopimaskinen vår, her på kontoret. Kanskje på din jobb også, ikke sant? Plutselig så står det en servicemann i døra, for han har på en eller annen måte, uten at vi merker det, fått beskjed om at det er et eller annet som må fikses. De får bare automatiske signal via nett eller et eller annet, og så står de der, ja, det tikket opp at vi måtte komme og se på noe, og vi visste ikke noen ting. Så bare kommer de. Og sånt er det med Jesus. Han som har gitt deg en tro. Du som kom, enten med din tvil, eller din overbevisning, eller ropte i din fortvilelse om hjelp til å klare tro. Ja, så kom Jesus, og så gjorde han noe med deg. Så ga han deg denne gaven. Og så har han selv sagt at han er opphavsmann og fullender. Og når vi oppdager det, hva tro virkelig er for noe, så går det an å hvile. Så går det an å rette vår forventning og vår takk til han, så er trua sin opphavsmann og hviler, og opphavsmann og fullender. Og da går det an å si, er dere enige? Da går det an å si at vi har en dyrebare tru. Lagt, produsert, designet, og vedlikeholdt av Jesus selv. Det er litt av en servicemann. Og han er daglig og ser til, se deg, at troen de ikke må briste. Og det sa han jo til Peter også. Husker dere hvordan Jesus spurte Peter? Og sa til Peter når han hadde en samtale med han om å varsle han på forhånd. Du kommer til å svikte meg. Troen de, den svikter. Du kommer til å bli mismodig, Peter. Og så sier han, men jeg har bedt for deg at troen de ikke måtte svikte. Jeg har bedt for deg, Peter, at troen de ikke måtte svikte. Altså, Jesus selv hadde holdt serviceavtale. Han hadde vært inne og gjort noe på forhånd, forsterket og gjort noe. Så selv om Peter, som mann, som menneske og i egen kraft, aldeles feilet, så holdt Jesus han fast. Derfor var det litt sterkt å være på den plassen der bålet hadde brunnet, Peter hadde sviktet, og se
at det var noen døråpninger vi kunne se og tenke at kanskje var det akkurat her. Jesus kikket ut av døra, ut på gårdsplassen og så på Peter med et kjærligt blikk. Og så på han, så visste Jesus, der skjer noe med Peters tro. Peter tror nok hun har sviktet. Peter tror nok hun er spinndøde. Men det dyrebare tro Peter har fått, det forstod han etter hvert. For Peter, han gikk ikke vekk fra Jesus. Han grein bittert over seg selv, men kjente han lengta mer etter Jesus enn noen gang. Var mer avhengig av Jesus enn noen gang. For han fikk bare nåde til Jesus. Han ble til og med varslet om det på forhånd. Det er bare nåde for deg, Peter, når det går gale for deg. Sånn er det med Gud. Han leverer i bytter og spann med nåde til sitt folk. Til oss som vil leve i troen på hans døde oppstandelse. Han leverer i bytter og spann nok nåde. Og nå skal vi lese litt videre. For nå er det noe veldig flott så jeg har lyst til å bruke litt tid på. I fortsettelsen her i 2. Peters brev 1, og så leser vi leser fra vers 1 igjen, og så fortsetter vi litt lenger ned. Da står det altså Simon Peter, Jesu Kristi tjenere apostel, hilser dem som har fått den samme dyrebare tro som vi, gjennom rettferdigheten fra vår Gud og frelser Jesus Kristus. Nåde og fred, være med dere i stadig rikere mål ved at dere kjenner Gud og Jesus, vår Herre. Trenger du nåde og fred i stadig rikere mål? Eller var bare det noen litt halsløve i Peters vennekrets som trong mer og mer, stadig rikere mål? Trenger du? Jeg tror vi trenger det alle. Og hvis denne viken kan bli en vekker for oss til å se at vi trenger mer nåde, mer av Guds fred, så tror jeg det er noe av det viktigste som kan hjelpe oss å holde oss våkne, få leve i Guds vekkelse med våre liv. Og så leser vi videre. Ja, alt vi trenger for å leve i Guds frykt, har hans guddommelige makt gitt oss i gave ved at vi kjenner ham som kalte oss ved sin egen herlighet og makt. Slik har vi fått de største og mest dyrebare løfter. Ved dem skulle dere få del i guddommelig natur når dere har sluppet unna forfallet som kommer fra lystene i verden. Så sier altså Peter, ja, alt vi trenger for å leve i Guds frykt har hans guddommelige makt gitt oss i gave. Alt vi trenger for å leve i Guds frykt har hans guddommelige makt gitt oss i gave. Gud sier altså, eller Peter avslører, jeg vet hvordan troen sin opphavsmann og fullender. Jeg vet hvordan han opererer. Jeg vet hvor raus han er. Jeg vet hva han leverer. Jeg vet hva han er god for. Og så skriver han, ja, alt vi trenger for å leve i Guds frykt har hans guddommelige makt gitt oss. Så Gud har gitt deg. Gud har gitt deg alt det du trenger for å leve i Guds frykt. Alt det du trenger har du fått. Av og til så undrer vi oss, og så kjenner vi oss i samme situasjon som Peter, han som svikta når det gjaldt som mest. Han som svikta Jesus. Han som ikke klarte å stå når det stormte. Han falt. Og det var forferdelig tøft for han. Og så kjente han seg som en taber. Og så var det sikkert mange stemmer i hans hove, og djevelen var sikkert veldig aktiv på å prøve å få han til å bare si takk og farvel til Jesus, og ta sin sluttpakke og stikke av. Men det gjorde ikke Peter. Han var gjenstand for Jesu forbønn. Han fikk se Jesu blikk, og det gikk heldigvis ikke mange dagene før han fikk se Jesus levende igjen. Men du og meg også har fått. Vi har fått det vi trenger for å
leve i Guds frykt, for å være i Guds nærhet, for å ha fellesskap med han. Men så har jeg lyst til å ta dere med litt. Ta dere med på en tankereise. For det at når jeg sier at jeg sammenligner vår Jesus, vår frelser, med han som både gir oss trua i gave, han som opprettholder, han som har serviceavtale, han som gir oss alt det som tjener til liv og Guds frykt. Så det står i en annen bibeloversettelse. Når han har sagt at han er en så stor leverandør, så pålitelig leverandør, så god servicemann, så har jeg lyst til å minne oss på at da må vi være litt forsiktige med å ikke hele veien se på oss selv. For da kan vi lett bli lurte. Derfor så tar jeg dere med på en liten tankereise. En liten tankereise inn på et sykehus. Noen av dere har selvfølgelig vært på sykehus. Noen av dere har fått livsviktige hjelp. Andre har fått hjelp til små ting. Noen av dere har bare gjerne besøkt andre på sykehus, aldri vært innlagt. Men dere har sikkert vært under litt lege- eller medisinbehandling inniblant. Skulle tvile på at noen her har gått gjennom hele livet uten medisin eller legehjelp. Men nå vil jeg ta dere med litt inn. Og så ser vi litt på hva de gjør på et sykehus. For leger, sykepleiere, helse, hjelpepleiere, de er alle opplært til å prøve å gjøre det de kan for å hjelpe, sånn at i livstruende situasjoner så skal de gi livsviktige hjelp, og det, de gir jo selvfølgelig hjelp i litt mindre livstruende sykdomsbilder også, men det er heldigvis god hjelp, og jeg tror de gjør det de kan. Jeg har i hvert fall nok så stor tillit selv til helsevesenet i Norge. Men hvis vi ser for oss at vi går inn og besøker en pasient, så kan vi se for oss at en pasient på sykehuset, han er tilkoblet en respirator. Han klarer ikke å puste selv. Og så har de altså apparater og maskineri på sykehuset som gjør at pasienten får hjelp til å puste. Pasienten får hjelp til å puste. Og hvis vi går til noen av de gamle forkynnerne, så vet vi at noen av de gamle forkynnerne sa det at for en kristen, for et liv i sammen med Jesus, så er det noe de kalte for kristenlivets åndedrett. Og det var bønnelivet. Hallesby, gamle professor Hallesby, han brukte dette bildet, og det har mange gjort, og sagt at bønn er viktig i en kristen sitt liv. Bønn om frelse er den aller viktigste bønn. Bønn om å få lov å være som Jesus fortsatt. Bønn om å få lov å leve i den daglige omvendelsen. Bønn om å få lov å få Guds nye nåde for hver eneste dag. Bønn åpner opp for at Jesus kan gripe inn i våre liv. Så bønn er viktig, men mange av oss kjenner at akkurat på det området så sliter jeg. Jeg har forferdelig dårlige åndelige lungekapasitet. Veldig dårlige pust. Noen av dere kjenner jeg på akkurat det samme, og jeg må si det. Når det gjelder bønn, så har ikke jeg den store kapasiteten. Burde hatt, ville hatt, enda ikke klart å få det til helt som det skulle ha vært. Det vet Jesus om. Jesus vet om alle som sliter i bønnelivet. Og hvis du er her så kjenner at jeg sliter i bønnelivet mitt, så har jeg lyst til at du skal ta med deg en nydelig hilsen fra Romerbrevet. For det at Gud vet om alle som sliter. Gud har en slags respirator for oss som sliter med bønnelivet vårt. Bønn, responsen på Gud, signalet til vår lege, til vår frelser om at han skal få lov fortsatt å gripe inn i våre liv, ja, det sliter mange av oss med. Men så har jeg lyst til å bare lese noe for dere som står i Romerbrevet 8 og fra vers 26. Hør hva der står. På samme måten
hjelper også ånden oss i våre svakheter. For vi vet ikke hva vi skal be om slik vi burde, men ånden selv går i forbønn for oss med sukk som ikke kan uttrykkes med ord. Så Gud har altså en spesial lege, en spesial sykepleier, en som kan dette med å koble mennesker til en respirator. Vi kan få hjelp, du og meg som sliter. Og Gud har gjort dette. Der er et helsetilbud for kristne som sliter med bønnelivet sitt, enten det gjelder for en periode, eller du føler at dette her får du aldri til hele livet ditt. Ved at Gud har hjelp. Det er ikke bare på sykehuset de har apparater for de som sliter med pusten, med lungene. Gud har også for deg som sliter rent åndeligt. Gud har for oss. Han sier altså, ånden selv går i forbønn for oss med sukk som ikke kan rommes, uttrykkes med ord. Han vet om våre svagheter. Og dette vil jeg du skal ta med deg og huske og vede at det er nåde over hver kristen som sliter i bønnelivet sitt. Det er nåde over hver eneste en av oss. Nåde over hver eneste en av oss som sliter på det området. Og så kan vi se for oss denne pasienten, eller en annen pasient. Kanskje vi går til nabosenger, for der ligger der en annen pasient som har sine problemer. Og denne pasienten vi nå skal stoppe litt og besøke litt og se på. Det er mest som er på legevisitt nå. Og så ser vi på denne pasienten. Og så vet vi at vedkommende, han har hatt et hjerteproblem. Han har hatt et hjerteproblem. Men så har han vært til behandling, det har vært gjort et inngrep, og han har fått en pacemaker. Og det er et apparat som, hvis jeg forstår det riktig, kan overvåge og gi impuls, sånn at hjerterytmen, hjerteslag, skal kunne få impulser til å fortsette hvis der blir trøbbel med hjerterytme, eller og kan til og med få et hjerte til å fortsette, selv om det holder på å stoppe. Hvis jeg har forstått det riktig, kan det være noen av dere må hjelpe meg med det etterpå. Jeg er jo ikke hverken lege eller sykepleier eller noen ting, men der er hjelp å få for de som sliter. Og noen har små, enkle sånne pacemakerer, og jeg har hørt om noen som sier jeg har fått den sterkeste som er, eller andre som har sagt. Legene har sett hvor store problemer er, og så har altså Gud, nei, så har altså legene funnet ut at de måtte gi ekstra sterk til noen, så hadde ekstra store problemer. Gud ser til våre hjerter. Gud ser til ditt hjerte. Gud ransaker oss. Gud er på legevisitt hver eneste dag for deg. I dag leste jeg salme 139 på føremiddagen, og den starter jo med det. Ransak meg Gud, og kjenn mitt hjerte. Ta en vurdering av hjertet mitt, Gud. Gjør det i dag igjen. Og så vet du og meg at vårt hjerte, det er noen ganger så kjenner vi at vi har et hjerte åpent og helhjertet nærmest for Gud, for Guds rike. Andre dager så er vi opptokne med så mange andre ting. Og må mest bare innrømme at i dag er jeg halvhjertet. I dag er det så mange andre ting jeg er opptokne av. Jeg har sett mange ting før deg, Jesus. Jeg er halvhjertet. Og så har mange av oss innrømt for Gud. Jeg har et hjerteproblem. Et åndeligt hjerteproblem. Finns det hjelp å få? Finns det hjelp å få for oss som sliter på dette området? Ja, sannelig så gjør det det. Og Bibelen sier til og med til oss, om enn ditt hjerte fordømmer deg, så er Gud større. Om enn ditt hjerte fordømmer deg, så er Gud større. Hjerteproblem, ja, det har vi hver eneste en. Og vet du hva? Det nydelige for oss å vite, det er jo at Jesus selv, han har meldt flytting inn i våre hjerter.
Han der i ditt hjerte. Han vet om din situasjon. Og han som nødde seg med å bo, ble født i en liten stall i Betlehem. Han som nødde seg med å bare bo der de åpnet dørene for han. For han kjøpte seg aldri leilighet. Han sparte aldri på BSU-konto. Han fikk aldri nok egenkapital til å kjøpe seg en leilighet. Ikke engang da han var 30 år og flyttet hjemmen ifra opp til Kapernaum. Jeg var jo der og kikket. Jeg tror ikke de kan ha vært så veldig, veldig dyre. En del av de husene de så ganske simple ut, de hadde gravt frem. Så de var sikkert ikke så forferdelig dyrt. Men han hadde ikke råd. For Jesus han flyttet bare inn. Der noen åpnet døra for han. Sånn var han. Og han sa det til folk at, nei, jeg har ingen plass, jeg kaller min. Så han tok imot husly der han fikk. Og sånn, dere er Jesus i dag også. Jesus levde ikke i palasser. Jesus levde ikke i luksus og i flotte hus og heimer. Han lærte seg ikke til med himmelsenger og de flotteste hotellrom. Jesus kom der han ble innbudt. Sånn er det i dag også. Hvis du har innbudt Jesus i ditt hjerte, ja, så er han der. Så kan han bo der. For han sier, i det høye og hellige bor jeg, og hos den som er sønderknust og nedbøyd. Han forteller oss, jeg flytter inn der mennesker åpner dørene for meg. Så kan det være så som så. Så kan det være mange problemer. Men han kommer, han flytter inn, og han vil være som mennesker som det har gått gale for. Og han kommer med hele sin nåde. Han kommer med hele sin servicebil, om du kan bruke det bildet, for å ta seg av ditt hjerte, for å stedle med de tru, for å være som deg. Og han har nok av nåde, så han leverer dagligt til deg, for det er nok i hans lager av nåde. Mer enn nok, alltid mer enn vi trenger, pøser han på med. Det har aldri vært leveringsproblem, aldri vært forsinkelser. Alltid er han der med nåde, og pøser og øser inn i våre liv. Sånn er Jesus. Sånn er vår Gud. Vi har våre ting vi sliter med. Vi har våre ting som kan utfordre oss. Men Guds nåde, det er en leveranse. Det er et produkt, et himmelsk produkt, som kan overraske oss igjen og igjen. Og jeg vil lese om igjen akkurat dette så han skriver, skal vi se, i starten her i kapittel 2, der han skriver i det andre verset, nåde og fred være med dere i stadig rikere mål ved at dere kjenner Gud og Jesus, vår Herre. Gud leverer stadig mer nåde, stadig mer fred. Leveransen tar ikke slutt, det bare pøser på inn i våre liv. Dersom du lar han få lov, ja, så er det sånn han holder på. Så er det sånn han har planlagt å levere inn i ditt liv. Og vet du hva jeg tror? Og vet du hva jeg håper? Og vet du hva som er min bønn? For jeg møter en del kristne, så blir bare på ny og på ny overveldet, og enda mer takknemlige enn de var i unge år, så blir de i voksne og i eldre år bare på ny overveldet og overrasket over Guds trufaste leveranse av nåde. Og det fascinerer de og begeistrer de mer og mer. Nåden er ny hver eneste dag. Nåden er større. Det bare vekser på kontoen. Guds nåde leveres fra en uuttømmelig kilde. Og så
tenker jeg når jeg møter sånne mennesker. Jeg tror du har et nydelig, et sunt og et godt forhold til Jesus. Og så blir min bønn opp i den situasjonen når jeg møter sånne nåderike kristne, sånne som overraskes og møtes av Guds nåde på en så sterk måte, så tenker jeg, Jesus, gjør det med meg også. Skru opp leveransene. Gi meg mer av din nåde. I stadig rikere mål. La meg få mer. Jeg trenger mer. La det begeistre meg mer. La det skape fornyelse. En større glede. Jesus, jeg ønsker ikke å bli en eldre og modnere kristen som vekser feil vei, som blir surere, som blir vanskeligere, som blir sløvere, så du kan bruke mindre. For jeg blir egentlig mer opptatt av meg selv. Jesus, la meg bli så preget av din nåde, at det gjør meg vågen, varm og villige. Der står det i en sang som jeg sang mye på bedehuset før. Gjør meg vågen, varm og villig. Vågen, varm og villig. Jeg tror det er nåde som skal til. Jeg tror Gud bruker nåde. Pøser på med nåde. Det er Guds beste leveranse. Det er Guds tydeligste medisin. Og Gud elsker å levere nåde til vår verden. Til deg og til meg. Og han sier han har uendelig nok. Og det synes jeg er så godt å tenke på, at over Norge, landet vårt, der stadig flere vender seg vekk, de sier nei takk til leveransen ifra himmelen. Det likevel så tilbys der nåde. Så er det en mulighet å få nåde som er enda større enn før. Der synden ble stor, ble nåden enda større. Så er det ditt liv som føler deg som en stor synder, bare ved at nåden er enda større. Gud har en enorm leveranse av nåde. Han pøser det inn i ditt liv, og han vil levere. Og han vil levere til mennesker rundt oss i bytter og spann av sin nåde. Den nye nåden. For det er ferske nye nåde hver eneste dag. Det er ikke sånn som han leverer til halve pris for det holder på å gå ut på dato. Altid ny. Altid frisk. Altid ifra det innerste av Guds hjerte. For nåde, det er ikke et biprodukt ifra himmelen. Det er hovedproduktet. Det er himmelens stolteste leveranse til vår verden. Nåde i bytte med synd. Nåden kan vekke og begeistre. Og det tenker jeg at det må vi be om for denne helgen. Be dette som står her i denne bønnen. Nåde og fred, være med dere i stadig rikere mål, ved at dere kjenner Gud og Jesus, vår Herre. Skal vi be den bønnen? Himmelske Far, takk for nådens kilde. Takk at du sendte Jesus. Takk for din død, Jesus. Takk for din oppstandelse. Og takk at som resultat av dette så har himmelen levert nåde til hver eneste synder som vil ta imot. Det har alltid vært nok nåde. Aldri vår leveringsproblem. Og så har vi lyst til å be for hverandre med seg sammen på Viken, at vi må begeistres, vi må overveldes av din nåde, at dette må ta oss mer enn noen gang, at du har levert nåde, tilgivelse, fred og glede til ditt folk. La oss få se det. La oss få ta imot det. La det skape glede og tilbedelse og takknemlighet i våre liv. Jesus, vi ber om å slippe å bli gretne gamle gubber. Jesus, fyll oss med så mye nåde at den preger oss tvers gjennom, midt i vår skrøpelighet, midt i alle våre feil og mangler, midt i alle våre problemer.
La nåden ta oss og prege oss. Derfor ber jeg, Jesus, om at vi kan få oppleve at din nåde og din fred er med oss i stadig rikere mål. La det skje. La det skje med oss. La det skje med alle, alt ditt folk i Rogaland, i Norge, og spesielt i den vestlige verden der ditt rike går tilbake. Vi ber Jesus om menn og om kristne som overveldes av din nåde, og så blir våkne, takknemlige, jublende, fredfulle og tjenende kristne. Jesus, vi ber om å få være det. Amen.